Hvordan du tenker? Hvordan har han brukt det? Ja, altså, han stoppet. Ja, det blir dårlig historie. Det er så jævlig kjedelig. Altså... Kan vi Nei, altså... kutte til noen spørsmål? Altså... Det er en dårlig historie, de tønner å høre det. Det er sånn, han stappet en av pipen i det der hølet da. Og så, ja, det skjønner ikke sant, ja. Dere er noen studenter og greier. Ja, et spørsmål da. Jeg lurer på... Jeg vil ikke høre resten av historien. Er du ferdig med historien? Ja, ok. Hvordan du tenker? Hvordan har han brukt det? I 1968. Martin! Han står og makker sløk. Kan ikke stå. Det er meningen at det er bare sånn absurd greie. Nå er det den seriøse grøssefilmen her. Hvordan du tenker? Hvordan har han brukt det? Omtrent halvparten av staben på fabrikken strøk med, rett og slett. Det er trist. Ja. Halvparten strøk meg, ja. Alle liker. Hvordan du tenker? Hvordan har han brukt det? Katten har tatt hans. Hvordan du tenker? Hvordan har han brukt det? Hans! Hans! Dritt i å kø da. Hans! Det var så jævlig dårlig skuespill! Oh my god. Er du veldig god? Hans? Det var bra scene, altså. Hvordan du tenker? Hvordan har han brukt det? Jeg er klar for tekst, du. Ja, bare ta han fort igjen, det finnes noe stopp her. Hvordan du tenker? Hvordan har han brukt det? Ja, altså, han stoppet. Det blir dårlig historie. Det er så jævlig kjedelig.